sånn å høre Ola oljebarna. Jeg tenker at det er en gjeng bortskjemte drittunger, egentlig. Å være ung i Norge i dag opplever jeg som vanskelig. Det er veldig mye press. Det er mye som skal skje på kort tid. Planen er bare gi alt og se om det faktisk tar meg til stjernene. Jeg skal i hvert fall bli rik. Jeg skal ta over verden, bra. I et annet land så ville det aldri vært mulig. Det er som at vi har vunnet i jackpot, at vi er født her i dette landet.